Når det skal gjøre... I don't know. Er det en turer til Jernaldergården og sånn? Kompis håper han drar, og det er åpenbart at vi åpenbart... Det norske språket, det kan underholde. Det kan formidle. Det kan gi makt og ta makt. Og det kan være et våpen. Men det kan også inspirere. Nordmenn er jenter som er glad i jenter, gutter som er glad i gutter, og jenter og gutter som er glad i hverandre. Norsk er et av veldig få språk i Europa, der vi kan bruke tone til å skille ord som ellers er like. Bare hør. Tanken og tanken. Ikke sant? Forskjellen er musikalsk. Før så kommuniserte vi med symboler og bilder. Det gjør vi nå. For å si mye med lite. Det er skrevet mye om forurensing som får konsekvenser for naturen og folkene som ikke ser sammenhengene. Dette skrev Henrik Ibsen om for over 100 år siden. Det norske språket er ufattelig variert. Alt fra Vigdis Hjorth til blogg. Du vil ikke tro hva mer nordisk kan være. Nordisk er mye mer enn du tror.